Podcast. Ja, velkommen til Latter podcast I dag med det friskeste, sprekeste av det Norge har å by på guttefronten. Henrik Todesen og... Ja, du trenger ikke å se sånn på meg, Christer, for jeg enig at det for så vidt ikke sant når det gjelder deg. Du ikke det sprekeste om dagen. Ikke det aller sprekeste. Hvor mye kan du snu deg til hver side? Jeg kan gjøre... Nå kan denne stolen rotere, så det går det fint. Ja. Nå, den hjelper meg. Hva har du gjort? Jeg våkna opp med gammelmannsrygg, alder 82 I går. Ja, og det har ingenting med alder å gjøre, mener du? Sikkert, men det var uforskyldt. Jeg har ikke gjort noe for å få det. Det bare ble sånn. Men sovet på deg vond rygg? Ja, jeg tror det har noe med stressnivå å gjøre, har jeg fått høre av noen. Oh, ja. Mm. Så, men nå har jeg fått til meg mye, mye fin knerk I form av et pillebrett. Det som noen langa til meg, så nå funker det. Kult. Ja. Bra. Men du frisk, eller? Jeg for så vidt frisk, ja. Åh, jeg så tynn og frisk. Åh, jeg så ung, jeg så tynn. Åh, ja. Åh, jeg gjør nesten ikke noe for det heller. Åh, Nu la oss gå I gang med nyhetsbildet fra uka som har gått. Aftenposten meldte tidligere I uka at bare en av syv kvinner landslagstrenere. Ja. En litt rar overskrift, for hvis bare en av syv kvinner landslagstrenere I Norge, så jo det ganske mange. Jeg jo ikke noe god I matematikk. Nei, la oss si, hvor mange bor det I Norge? Vi vel oppe I 5,2, vi det? 5,2? Vi oppe I 5,2? Ja, det tror jeg. Ja. Og da, halvparten av de jo ofte kvinner, så la oss si det 2,5 millioner kvinner, og så vel halvparten av de I jobb, kanskje? Og da vel oppe I 1,25 millioner, og så vel en syvende del av de da landslagstrenere, da. Så da vi nesten 200 000, da. 200 000, det 200 000 kvinnelige landslagstrenere I Norge. Hva slags landslag leder de? Det mye, det yms, det veldig mye forskjellig. Christer har en egen... Christer, du har vært litt sånn de siste sekundene nå. Jeg hører at Henrik snakker, men jeg forstår ikke hvorfor. Nei, fordi hjernen min ramlet ut I det ordet landslagstrener kom. Og det var det du ramlet ut, det var ikke tallet. Nei, for på idrett så jeg beklager, men jeg veldig blank. Det skal gå. Si to idretter. To idretter? Ja. Boxing. Ja, det bra. Og synkronsvømming. Flotte idretter. De som ligger øverst. Ja, det de som ligger øverst. De som kom fortest inn. Ja. Jeg liker badehette og fjongeformasjoner. Det et eller annet, altså det, når du setter det sammen, folk som slår hverandre og... Synkronsvømming? Og jenter I... For jeg regner med at synkronsvømming, så tenker du på jenter. Det vel såpass gammeldags kan I tankesettet der. Gjør menn det, synkronsvømmer det? Det må de da gjøre. Må de virkelig det? Husk at alpinballett ble jo avskaffet I 82. Det var så jeg nydelig. Jeg har ikke sett... Noen menn gjør synkronsvømming I det siste, så jeg tror faktisk det bare damer. Dette må vi gjøre noe med. Landslagskvinner, hvor det? Ledere, hvor dere? Ja, få inn noen I synkronsvømming for menn, og flere inn I skiballett. Ja. Det vil vi ha tilbake. Skiballett, ja. Vi klare? Det synes jeg, ja. Altså, alle må gå på YouTube og se på skiballett. Det altså... Kjempefint. Wow. Det kanskje verdens aller dummeste sport. Ja, men veldig men vakker også. Vakker og veldig, for det blir aldri graciøst når du har 2 tonn med fladenstøvel på beina og ski. Nei. Så, og det så potensialet for å ramle der, og det liker jeg så godt. En ting å trynne på isen, for det som sånn, sprette ned, og sprette opp igjen, og oi, det gikk fint, jeg bare roterer videre, men tryner du først med sladenski, så gjør du det liksom. Ja. Men jeg vil jo anbefale til alle å prøve splitthopp I stua med skistøvler, da. Gjerne sånn klokka 4 I natt, sånn at naboen får mest mulig ut av det. Du ikler deg ofte slalomstøvler og... Hvis jeg sur på naboen, da. Ja. Mm. Du har de gamle Nordica-støvlene. Du kjøpte på Loppis, og nå skal han få! Ja, med 6 spenner. Ja, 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 ja. Nei, bare en. Den ene. En av de spennene. Ja, det funker ikke, det funker ikke. Nei. Nå det tilbake til veldig mange spenner. Så det? Nå det 12-13 spenner på 80-tallet. En spenner. Ferdig. Det utrolig at en som kan så lite om idrett kan så mye om slalomstøvler. Ja, ja, så jeg full av overraskelser. Kan du flere merker på en Nordica? En Nordica? Ja. På slalomstøvler? Ja. Nei. Vi setter en strek for ballettslalom. Ja. Eller slalomballett? Skiballett. Skiballett, greit. Ta deg sammen, skiballett. Ja. Ta selvkritikk på akkurat den. En annen ting som har kommet frem de siste dagene at forskere nå mener å kunne vite at det bildet av Lee Harvey Oswald, hvor han står med en rifle I hagen sin,
er ekte, og det skal da være den samme rifla som han skjøt JF Kennedy med. Og da mener de at alle konspirasjonsteorier om at han ikke gjorde det, eller gjorde det sammen med noen andre, kan strykes. Det er bare tull, fordi det er jo CIA som har, som har funnet ut at det bildet ikke er ekte. Og det sier jo, det er jo CIA som har lagd det bildet først, for å dekke over at det var de som skjøt JFK, eller så var det FBI, jeg husker ikke. Men det er noen av de. Altså, du ser jo det når den bilen kommer kjørende, så hopper alle sikkerhetsvaktene ut, og så står de og skyter han i bakhodet. Du må ikke glemme... Sånn, det er sånn det er. Og det her, de bildene er jo bare noe de vil at du skal tro. Og rett etterpå så kjørte de flyene inn i World Trade Center. Rett etterpå. Jeg ramlet av igjen, ja. Det blir for lange avhandlinger. Takk. Hvor er Elvis oppe i alt dette her? Det er jo han som står bak veldig mye. Han står bak veldig mye, ja. Jeg holder knapt på at det var Elvis som faktisk skjøt. Men han jobber jo i FBI/CIA. Slash FAD, eller hva det heter. CSI er ikke CSI. Med her. Nei, CSI har ikke noe med det å gjøre. Det er Fox. Og NTB har ingenting med saken å gjøre. Min favoritt konspirasjonsteori, det er jo ikke en konspirasjonsteori selvfølgelig, men det er jo at Paul McCartney er død. Ja, den er fin. Det er han jo. Sir Paul McCartney. Han er erstattet av en ung gutt som deltok i en lookalike. Og sing-alike konkurranse. Jeg var med i den auditionen der. Jeg var litt for ung. Du nådde ikke helt til topps. Jeg nådde ikke helt til topps. Når går du fra sir til lord? Lord. Kan du, er du sir livet ut, eller kan du steppe opp til lord? Nei, lord er vel lord. En... Må du være kongefamilie? Det er en adelig titel. Ja, som du arver, på en måte. Tror du at du kommer til å bli hetende sir Todesens? Det er ikke umulig. Jeg er jo født i England. Er du? Ja. Er du det? Så... Her kommer det ny informasjon hit. Ja, ja, ja. Du er slik en gravende journalist, ikke sant? Ja. Jeg vet ikke om man må være det for å... For du spilte jo i McCarthy's Wings når du var 2 år gammel, gjorde du ikke? Jeg var med i Wings i den senere perioden. Og sånn, hva heter det? Ja. Dette instrumentet jeg ikke kan ha med på. Nei, jeg holdt beinet til Linda. Det var kanskje senere. Nå blander jeg veldig mye ting. Ja, nå blander vi kortet. Ja, mm. Det kom vel senere. Kort. Og det var flott overgang. Hei. Nydelig overgang, Kristian. Skal du ikke spørre meg om min yndlingskonspirasjonsteori? Må vi det, for nå hadde vi en så fin overgang. Okay, sorry. Kan vi komme tilbake til det? Jeg elsker å ødelegge overganger. Ja, okay, hvis alle husker da, at vi har en god overgang, som handler om kort. Så nå, Todesen, som, sir, har ødelagt. Sir, så kan du fortelle din favorittkonspirasjonsteori. Nei, gjør det da. Kom igjen da, Kristian. Nei, kom igjen da. Ikke meg. Egentlig hovedpoenget var bare å ødelegge overgangen. Takk skal du ha. Men jeg er veldig glad i 9/11-konspirasjonsteori. Det er veldig gøy. Ja, hvilken av dem da? Det er jo så mange. Det er en hoved, er det ikke det? Ja. Og det er? Inside job. Kort fortalt. Ja. Det er for mye. Da må vi lage en ny podcast. Men du er glad i den fordi du synes at den er godt konstruert, konspirasjonsteorien, eller fordi du tenker at sånn er det? Jeg tenker ikke at, helt at det er sånn, nei. Jeg tenker bare det er greit å sjekke. Men disse konspirasjonsteoriene er veldig gøy alle, og særlig dette med... Illuminati-greiene og sånn. Og nå gjorde jeg det. Og nå fyrer jeg opp om konspirasjonsteorier. Og pyramideøye. Au. Chemtrails. Ah! Ja, chemtrails er kanskje en annen yndling. Ok, takk for meg. Greit. Da kan jeg prøve igjen med overgangen. Heter det chemtrails eller chem? Chem. Chem? Kan man si chem eller chem? Sier du chemicals? Chem. Sier du chemicals eller sier du chemicals? Jeg sier chemicals. Ja, da heter det chemtrails. Og gems er jo noe annet. Gems. Gems? Hva? Ja, det er noe annet, ja. Du, denne overgangen, hvordan var det? Jeg vet ikke, det handlet om kort, men jeg husker det ikke lenger. Jo, apropos kort, ja. Kort, jeg er som deg, får jeg si det, vi har slått fast at Henrik er langt yngre enn oss, Christer. En sånn som glemmer mye, det gjør du også, vet jeg. Koder og sånn. Ikke glad i veldig mange koder, veldig mange passord. Nå har Mastercard tenkt å gjøre noe med det. De vil nemlig at vi i fremtiden skal kunne betale med selfie. Det er jo kjempebra. Ja. Det er jo det. Er det ikke det? Hvis de bare setter ned et slags forbud mot duckface, trutmunn, for hvis du gjør det for mye, da får du ikke betale. Nei. Ja, for det er ikke trutmunn som gjelder, det er åpen munn nå. Ja, men det kan bli problematisk, for jeg tenker på alle de som eventuelt er sterkt troende muslimer som går med burka, blir dette vanskelig? Det er klart. De får kanskje ikke lov til å ha mobiltelefonen med seg ut. Bare inne. Så du sier at dette er en litt diskriminerende løsning? Dette er en diskriminerende løsning. Ja. Men det er gøy, men så lenge ikke blir mye silikon og trutmunn, for det orker jeg ikke. Jeg er for gammel. Orker ikke. Ja, så de som
de restlandene. Tenk at, ja, det gjør det til mitt problem. Har du hørt det? Ja. Det er sånn. Så de, nei, for meg ja. Så ble det veldig vanskelig, ja. Fordi at fordi alle veldig mange alle av dine restlandevenner kommer til å slite. Er det, det er jo ikke et problem for meg. Det er vel ikke umulig at det tegnes et bilde av deg nå, Christer Florussen. Altså, du elsker skiballett og har fått nok av silikon og truttmunn. Mm. En setning jeg aldri det, ville tatt i min munn. Det har blitt så mye av det. Det har blitt så mye. Ja, ja. Nå, jeg er enig, ass. Jeg må få meg et liv. Men du må blunke og gjøre noe, for du kan ikke bare ta bilder. Det er ikke noe problem for meg. Det klarer du. Det klarer jeg. Bra, Tix, bra. Det, ja. That's my game. Ja. Men det er jo veldig, altså det er jo kjempelett å stjele sånne, nå har vi jo bare tall. De tallene kan, er jo ikke noe vanskelig å få tak i. Mye vanskelig å få tak i et ansikt ja. Som beveger seg. Det er jo helt umulig å animere dette. Fordi med Tourette så blir dette gøy. Ja. Men altså, er det, hvis man har et selfie tatt på mobilen, så kan man bruke det hver gang? Eller tror man må ta et nytt nei, må, hver gang man er i butikken? Altså, nå skal jeg kjøpe nytt. Denne buksa, da tar jeg en selfie. Så må du vise at det er et levende ansikt, så må du gjøre sånn. Du må lage masse rare bevegelser ja. Med... Så kommer alle til, ikke hønne til å stå sånn. Det kan bli spennende. Jeg har mer tro på den der til den fingeravtrykksgreiene til, som allerede er i Apple-telefonene. Ja. Er ikke det en... Holder ikke det? Holder ikke med fingeren? Holder ikke med fingeren, som er veldig vanskelig å... Må man ta urinprøve for å ja. Få betale? Må, ja. Må du, det blir, men det blir jo veldig mye sånn avklipping av fingre på folk som skal... Hva snakker Henrik om nå? Jeg vet ikke. Det fingeravtrykket? Ja, at man kan vet. Betale med det? Åja, dere tullet med meg. Ja, vi tullet. Jeg skjønner ikke. Ronny! En annen ting som har vært opp denne uka er at NASA plutselig oppdaget en kjempeasteroide og den er nær, nå skulle jeg til å si veldig nær jorda, det er den jo naturligvis ikke. Nei. Men det er ingenting som har vært så nært i hvert fall på 9 år. Nei, det er jo halv million kilometer, det er jo ganske nærme. Jeg, vet du hva, dette er så skremmende for folk at jeg skal jo faktisk kle meg ut som asteroide på Halloween ja. Og gå på døren til folk ja. Det eller flyktning. For det er det folk er mest redde for akkurat nå. Asteroider, flyktninger. Forferdelig skummelt. Ja. Det kommer massevis av de nå. Ja. Og ingen av de har vært så nær på 9 år. Nei, ikke sant? Men er man, det er jo, du sa plutselig. Det er jo, jeg synes, det høres ut som du liksom ikke helt. Hadde troa på NASA som mennesker. Nei, jeg liker jo ikke tanken på at NASA oppdager noe plutselig. For meg så er jo NASA noen ja. Som skal ha litt kontroll. Men nå, gi litt cred til NASA. Da. De er kanskje, jeg vet ikke hvor mange de er, ja. Cirka akkurat 18 000 ansatte. Og i bare vårt solsystem er det 150 millioner asteroider som er over 100 meter, i tillegg til alle de andre. Og det er ganske mange asteroider per det, menneske. Det har du lest opp til. Det jeg elsker. Alt med space har jeg... Men hvordan er 20 000 mennesker i NASA? Dette er faen meg konspirasjonsteori det også. Det er det. Det er, jo, det er, ikke, det er bare 18 000. De, andre, de 2000 siste jobber med å passe på at, at du ikke får vite at 9-11 var en inside job og alle chemtrails ja, og ja, sånt. Ja, nettopp. Det er det NASA driver med. Så du digger space? Jeg digger space? Det er så bra at du begynner å snakke den som en 14-åring. Oh. Jeg digger space. Jeg digger space, ass. Det er helt rått. Men, det er en veldig dårlig sjekkereplikk. Hei, digger ja. Du space? Jeg digger space. Du ikke det, nei. Nei, nei, men da prøver jeg noe annet. Du geek. Så møter du aldri de som digger space. De er liksom ingen steder. I motsetning til Christers sjekkereplikk. Hei, digger du skiballett? Ja, ikke sant? Det er jo en høydare. Hva med alpinballett? Har du hørt om det? Så skal jeg vise deg. Bli med hjem og se på mine nordikastøvler. Ja. Den har en spennende. Dessen har jeg en modell av solsystema, er det noe å være med å se på. For jeg digger space også. Jeg digger space også. Space og skiballett. Jeg vet ikke hvorfor han er fra Nord-Norge, han. Men... Nei, plutselig ble han der. Ja. Det finnes det faktisk mange gode grunner til, men det er et helt eget program. Så det kan vi ikke ta opp her nå. Det er nytt ekstremvær på gang, er vi redde for det? Nytt ekstremvær? Er det ikke? Jeg trodde det var ekstremvær. Ja, det er ekstremvær, generelt. Ja, ja vi er redde. Er det ikke pussig at, liksom at hvert år så kommer det brått på oss at det blir vinter når vi bor ved polarsirkelen? Så er det sånn, nei, men jøss, der stoppet all trafikken for det kom et snøfall. Jeg vet ikke, jeg tror bare det kommer like brått på oss hver gang. Nå er vel ikke snø ekstremvær? I følge en del folk så er det jo det. Så lenge ikke bussen går og trafikken stopper, så er det ekstremvær. Ja, det er sant. Men for dere som driver med skiballett, så er det vel drømmevær? Det er drømmevær. Vi sier at vi står fra Torshov ned til sentrum. Ja. Og vi gjør ikke det. Du må ringe meg hvis du gjør det en dag. Da skal jeg gjøre det. Da tar vi og ser på.
Oi, tida flyr når man har det gøy. Du driver med skiballett på Torsland. Mamma, mamma, jeg drar ut og står på skiballett en halvtime før jobben. Jeg bor hjemme ennå, skjønner du. Jeg vet at du gjør det. Jeg bor jo hos deg. Christer, hvem eller hva har vært ukas latterligste? Ukas latterligste, kan du gi meg noen, noen føringer? For jeg har bare vært så oppe I min egen ræv med forberedelser til julelatter at jeg... Jo, det, meg, det kan jo hende det der ryggproblemene startet, Christer. Det kan være mest patetiske latterligste meg selv og håndteringen av meg selv, kanskje. Men la oss snakke ut, la oss ikke snakke om meg, snakke om noen andre. Ukas latterligste, kan vi gi meg noen navn? Gi meg noen... Oi, kjære vene, navn eller saker, hjelp meg, Henrik. Hva skal vi gi inn? Ukas latterligste? Ja. Det hele norske folk. Fordi? Fordi, eller ikke alle, men veldig mange som satt på søndag, ga masse penger til TV-aksjonen og spiste taco. Og som her støtter vi TV-aksjonen. Ikke kutte regnskog, jeg kjøper masse kjøtt som med på å... Eller det verste for regnskog. Takk for meg. Tacoskjella, hvordan påvirker det regnskogen? Nei, det går bra. Det går bra. Det går bra. Det går bra. For mais, det gro. Mais, det ikke Amazonas. Nei, det ikke Amazonas. Nei, det på Svinesund det. Ja, det var det. Det blir vanskelig å toppe når Henrik legger seg på en litt sånn politisk... Ja, det var det litt for hardt? Ja. Det var, nei, det var stort. Ja. Det var et stort og fint bilde som jeg ikke kan toppe, hvis du skjønner. For det ingen I idretten du har lyst til å ta, for eksempel? Alle som driver med idrett. Et felt som engasjerer deg. Alle som driver med idrett ukas latterligste I mine øyne. Nei, vet du hva? Jeg følger ikke med på idrett. Virkelig ikke. Men har det skjedd noe? Har noen gjort noe dumt denne uka som ikke har fått med meg? Henrik? Som ikke du har fått med deg? Ja. Du bor jo hjemme hos deg, så du vet jo hva han ser på. Ofte det sånn hvis... Hvis du ikke vet hvem som tullingen, så det ofte deg selv. Ja, det det der. Hva jeg sa? Sa jo det jo. Men vi kan vel gi et par stjerner til de på desken I Aftenposten, som ikke selv fanget opp at setningen bare en av syv kvinner landslagstrenere. Ja, jeg kan anbefale de å begynne å høre på Språkteigen på P2. Verdens beste podcast, eller etter dette. Takk for meg. Anse dette gjerne som en kontaktannonse, både for Henrik Todesen og Christer Torhusen. Ja, nå jeg godt gift. Men det skal ikke gå utover meg og avslutningen min på podcasten. Nei, beklager. Jeg beklager det. Henrik, du ikke godt gift. Jeg veldig dårlig. Du veldig dårlig. Dårlig gift? Vil du bli det noen gang? Det noe du har lyst til å, si I den forbindelse? Jeg ikke bare opptatt av verdensrommet og... Og sjakk og... Nei, det snakket vi ikke om. Og løse Rubiks kube, det snakket vi heller ikke om. Jeg fet å ha med ut. Vi høres og ses om en uke.